Etter at vi har pustet inn, så må vi puste ut. Og det skjer helt passivt ved at de elastiske lungene trekker seg automatisk sammen og får mindre volym når da inspirasjonsmusklene slapper av og ikke lenger holder brystkassen utvidet. Så ribbeina og diafragma på grunn av muskulaturen slapper av vil da trekke sammen, og så blir det et overtrykk her i alveolene, og så presses lufta ut gjennom luftveiene og til omgivelsene. Og til slutt så stopper luftstrømmen opp, og da starter en ny pustesyklus. Og hvilke faktorer betyr noe for den ekspiratoriske luftstrømmen? Det er sånn at ved ekspirasjon så stiger luftveismotstanden gradvis etter hvert som lungene blir mindre. Så øvre luftveier har størst betydning for den inspiratoriske motstanden, og nedre luftveier har størst betydning for den ekspiratoriske motstanden. Og særlig når det gjelder astma, så har det med ekspiratorisk motstand mye å si. Her ser dere en normal bronkiole. Her er det en med astma. Her er det ødem og slim og mye muskulatur som har trukket seg sammen, sånn at når en med astma puster ut, det er da vi hører pipinga. De piper når de puster ut, og de bruker lang tid på å få tømt lungene. Dette bildet viser at vi har mange respirasjonsmuskler. De sitter mellom ribbeina, de sitter på halsen, det er diafragma. Og vi kan også bruke magen. Det merker vi jo når vi for eksempel jogger eller anstrenger oss, så bruker vi veldig mange pustemuskler. Vi bruker magen for eksempel mye mer enn når vi er i hvile. Dette er et bilde av hovedpustemuskelen, nemlig diafragma, mellom gulvet. Det er en stor muskelplate, og den skiller jo da thorax, brysthulen, fra bukhulen, som ligger under her. Og diafragma, den får nerveforsyning fra nakken. Og hvis det er sånn at man brekker nakken, er så uheldig, akkurat i det nivået hvor nerven som går ned til mellomgulvet er, så blir det brått pustestopp, og man dør rett og slett. Pleura er viktig for å forstå hvordan lungene utvides ved pustearbeidet. Pleura, det er en glatt tynne av tynt bindevev og enlaget plateepitel. Det omgir hver lunge, og så kler det innsiden av brysthulen. Så det blir altså to lag, et indre og et ytre, og inni her så er det en væskefylt spalte. Og det som er fint med det er at lungenes utside og brysthulens innside kan da gli uten friksjon ved hvert åndedrett, fordi at det er litt væske der. Og lungeoverflaten henger også fast på innsiden av brysthulen, og følger dermed brysthulens bevegelser. Dette bildet er et tverrsnitt gjennom kroppen, og det er sånn det ser ut når man tar CT-bilder. Da er det sånn at foran her så har vi brystbeinet, og bak har vi ryggvirvelen. Og vi ser en del av hjertet her, og dette er spiserøret, og så ligger trakea, altså luftrøret, foran der. Og da ser dere at det som er blått, det ligger kloss inntil lungene, og det grønne ligger inntil brystveggen. Så hver gang vi puster, så går disse bladene og følger, henger fast i brystkassa og henger fast i lungene, sånn at lungene følger brystkassas pustebevegelser.